Var det han du også planta noen pedorykter på, for det var sånn isolert på et hotell og sånn? Ja. Og da var det en fyr der som var veldig sånn, uten å si så mye, så var det, han bemerket seg litt da. Men tydeligvis så skjønte vi at han en vellykka fyr, han gjør det bra, god økonomi, fra Bergen, rød bart. Det er egentlig sånn jeg tenkte, det er mange grunner å, hvis man skal liksom finne igjen noen å hate, så var det liksom rød bart, Bergen, du er allerede liksom i farezonen. Mm. Og så kom vi ut på øya, og da tenkte jeg, hva er det drøyeste man kan gjøre nå? At jeg fikk en av disse litt yngre jentene til meg, så hei, hei, jeg heter Christer. Fikk du med deg hva som skjedde på land? Nei, hva da? Du fikk ikke med deg det som skjedde med han med rød barten? Ok, jeg kan si det til deg, men han kjøpte to horer på hotellet, så jeg. Og så skrøyt den til meg på vei ut her i flyet, så at, du så jo det, de jentedamene jeg hadde. Hun ene perlma jeg bort med en gang, for hun var jo over 15, hadde han sagt til meg. Alt selvfølgelig bare ljug. Men hun fikk helt sånn, du kødde, jeg skal finne ut om han er gift med en gang, så gikk hun bare bort. Ja, er du gift, eller? Ja, jeg er gift, og barn og alt mulig sånn. Å, fy! Kommer tilbake, faen, jeg er gift! Du kødder, er han gift? Og så gjorde han det, kjøpte hore på hotellet, mindreårige horer. Ja, ja. Han skal i hvert fall rett hjem, sa jeg bare. Ja, faen, han skal vi faen meg straffe for å sende rett hjem. Da var min jobb å demonisere denne rødbartmannen fra Bergen. Og det følte jeg gikk ganske bra. TV3 tenker, kan du ikke ha med en fyr som setter ut pedorykter i sesong nummer 1? Så de måtte liksom prøve å tweake historien, sånn der den kom på TV, så var det bare sånn, Christer Falk hadde lurt en fyr til å bli stemt hjem. Lurt! Jeg har jo satt ut psykopedorykter og trua de andre, og helt sånn der. Så det var masse de ikke tok med, da.